ikke du bare si litt om hva du har gått igjennom i dette kurset? Ja, jeg gikk gjennom introduksjonsdelen, og så har jeg begynt på den første delen. Så jeg skal få litt inntrykk av hvordan det funker og sånn, datateknisk og ja, hvordan det virker. Det var ikke veldig vanskelig, heldigvis. Jeg er ikke noen sånn dataekspert, men det gikk bra. Og hva tenker du om en sånn type e-læring i forhold til palliasjon og covid-19? Jeg tror at en sånn type kurs er ganske nyttig. Jeg har tatt noen andre sånne e-læringskurs før på forskjellige temaer, og det er ganske bra faktisk. Særlig de der at du må ta litt sånne småtester, da gjør at du må skjerpe deg og tenke litt. Ja. Og for deg som lege, hva tenker du kan få ut av et sånt kurs? Det som er fint, det er det at du får litt inntrykk av hva sykepleiere og andre også lærer om det, så du får litt sånn felles forståelse. Og så er det jo ting som er nyttig for meg å kunne nå, selvfølgelig. Og hva kan det være? Nei, litt sånn, nå tok jeg akkurat det der med behandlingsavklaring og sånne ting, og hva man bør tenke på og ha med seg, og ja. Det er ikke det at det er noe sånn helt nytt, men det er veldig av og til nyttig å satt det sammen på en måte. Ja. Så hvis det skulle oppstå en situasjon, så vil du kunne være forberedt til det, tenker du da? Ja, det er alltid fint å ha vært gjennom ting før. Gjør det så mye lettere. Ja. Og i forhold til andre, vil du anbefale andre leger og andre som jobber i kommunal helse og omsorg å ta kurset? Ja, det kan jeg godt gjøre. Det tar jo ikke lang tid, og det er for så vidt underholdende. Jeg synes det er et lett kurs å ta. Og hva er det viktigste du tenker at du kan sitte igjen med fra et sånt kurs? Altså, jeg tror tanken, altså bevisstheten rundt at disse tingene oppstår, og at det er lurt å kanskje være litt frem på da, i forhold til hjemmetjeneste og sånne ting. Vi får jo kopier av alle prøvesvarer på covid-19 som blir tatt på våre pasienter, selv om folk tar det gjennom andre kanaler. Så hvis jeg skulle få en positiv test, så ser jeg det ganske fort, og så kan jeg da ta kontakt med pasient, eller da selvfølgelig hjemmetjeneste og sånn raskt. Så dette har relevans for din jobb? Jeg regner med det. Heldigvis ikke hatt noen positive enda, men det kommer nok.